Per Espen Stoknes, er du med fra BI eller hjemmefra? Så hadde det vært prima om du ville koble deg på. Der. Der er du. Så utrolig flott. For Anders Bjartnes, han har kommet opp igjen, men du er jo der. Som Tord Øyvind Esker, det er prima Per Espen Stoknes. Så kan vi egentlig bare begynne samtalen. Du fikk jo med deg tallene fra Mia fra Opinion her nå. Yes. Det er jo ganske oppløftende. Ja, kjempeoppløftende. Jeg har også forberedt meg hele uken med koronasveisen her til seminariet. Det vokser stadig vekk. Jeg tror du har forberedt en hel måned etter sveisen og dømme, men vi kan egentlig bare gå rett på sak, Per Espen. For du er jo, for å introdusere deg da, så er jo du både forsker, du er økonom, og du er psykolog, og det er jo en god mix, og du driver med masterkurset Grønn vekst og konkurransekraft på Handelshøyskolen BI. Og temaet i dag er jo grønn start etter koronakrisen. Og du har tatt det ordet for det som du kaller for grønn vekst etter koronakrisen, og det høres ut som grønn omstart. Men hva er grønn vekst, og hva er det som skiller det fra annen vekst? Dette har jo vært veldig uklart i den offentlige debatten lang tid, så vi har gjort et forsøk på å klargjøre det. Og både OECD og UNEP og Verdensbanken har, og Europakommisjonen har sine lange og kronglete definisjoner. Derfor tenkte jeg at det er på tide å komme opp med en veldig kort og klar en. Og da kom jeg ned på fire ord etter mange års jobb. Og det er mer verdiskapning, mindre sløsing. Det har med å gjøre at på 1900-tallet så var det en veldig tett sammenkobling mellom ressursbruk og økonomisk verdiskapning. Sånn i snitt så var det 1 kilo mer ressurser i bruk per 10 kroner i verdiskapning på 1900-tallet. Så det kaller vi da en tett kobling, sammenkobling. Og grønn vekst handler om å koble de fra hverandre, slik at vi kan ha økt verdiskapning med nedgang i bruk av ressurser målt i tonn. Så definisjonen på grønn vekst må ha både et pengeaspekt og et ressursaspekt, altså kroner per tonn. Og hvor fort må det endre seg for at vi skal ha en reell grønn vekst? Og det er mye av det som vi har jobbet med. Så en litt mer utvidet definisjon er altså at du har økt verdiskapning fra økonomiske aktiviteter som samtidig tar ned det samlet fotavtrykket. Det er ikke bare ressursbruk, men det er fotavtrykket som er viktig. Og i klimasammenheng er jo da særlig CO2-tonn. Så alle bedrifter da, som bidrar til at du får en rask stigning i verdiskapningen, kombinert med en rask nedgang i ressursforbruket, de har grønne jobber, de har grønne prosjekter, og de vil være grønne bedrifter. Det betyr at man må både rapportere, planlegge og budsjettere for ressursforbruket på samme måte som vi har planlagt og budsjettert med penger i over 100 år. Så det er en ny retning for økonomisk vekst. Målbart, etterprøvbart, planleggbart, og ikke minst krever det en endring i ditt investeringer. Vi investerer for ressursproduktivitet og ikke bare arbeidsproduktivitet. Når du sier det sånn, Per Espen Stoknes, så høres det tilforlatelig og enkelt ut, men for en del så er jo dette helt nye tanker, og vi er jo vanedyr. Og vi er jo ikke vant til å tenke på sløsing, sånn som du forklarer det nå. Kan du fortelle litt mer eller komme eksempler på hva du mener med sløsing og hvordan det henger sammen med grønn vekst eller den veksten du ser for deg at man må bygge opp under etter koronakrisen? Veldig gjerne. En studie fant at det er 3 sektorer som står for ca. halvparten av verdiskapningen, 60% av jobbene og halvparten av husholdningsbudsjettet til europeere, og det er mat, mobilitet og bygg. Alle de 3 sektorene, så finnes det masse systemisk sløsing, på den måten at 90% av alle ressursene vi tar fra naturen, de blir til avfall med null verdi eller negativ verdi etter en eller til og med ingen gangs bruk. Hva tenker du på da? Ta mat. Hvis jeg stikker på Mac-eren og kjøper en Big Mac, og da
kan dere vite at ca. 10.000 kalorier har gått med fra avlingen til å lage de 500 kaloriene som blir næring for meg. I tillegg har jeg gått med ca. 2,5 kilo med CO2. Hvis jeg i stedet for stikke innom en annen sjappe som har plantebasert burger, gjerne med økologiske ting ved siden av, men det er ikke så farlig. Uansett så har det plutselig gått ned fra at du mister 95% av kaloriene på veien fra avling til munnen min, til bare 50%. Altså du trenger bare 1000 for å lage en burger på 500 gram, 500 kalorier å spise. Og CO2-utslippet har gått ned fra 2,5 kilo til 0,2. Du har fått en 90% forbedring i ressursforbruket ved å skifte karbonproduktiviteten, ved å skifte fra en tradisjonell burger til en plantebasert burger. Et annet eksempel er mobilitet, den andre store verdikjeden. Hvis du virkelig analyserer hvordan energien brukes i biler, så finner du et forbausende høyt nivå av sløsing. Cirka 80% av energien blir borte på vei bare til å drive bilen fremover, men bilen er jo hovedsakelig 2 tonn med stål og gummi. Og det da å flytte en person fra A til B, det, da brukes det bare 1% til å flytte personen, mens 99% går med til å varme opp lufta og flytte luft og varme opp stål og gummi og den type ting. Så både mat, mobilitet og bygg, så finnes det forbausende høye nivåer av sløsing, som er systemisk, det er planlagt. Det er sånn vi har gjort det på 1900-tallet, fordi vi optimaliserte kun for arbeidsproduktivitet og ikke for ressursproduktivitet. Og den nye retningen innenfor vekst på det 21. århundre vil si at vi tar tak i alle de her sløsende systemene og bygger dem nye, slik at vi får mer verdi, mer nytte, mer sluttbrukereffektivitet, med mye mindre sløsing av de ressursene vi tar ut av naturen. Det må vi gjøre på en lønnsom måte. Så det å skifte innovasjon her fra bare å være fokusert på kostnadsreduksjoner inkrementelt, altså at hver enkelt bedrift, for eksempel du fikler på den motoren og gjør den litt bedre, eller du fikler på den burgeren og gjør den 5% mer effektiv, så må du se på systemet, vi må se på hele verdikjeden, eller det vi bedre kan kalle verdisyklusen, og så må vi optimalisere både innovasjonene og rammebetingelsene, slik at denne veksten må akselerere ut av koronakrisen. Så da er det jo, du nevnte dette med transport, hvis du ser på for eksempel fossil energi som der først skal pumpes opp, så skal den fraktes til et raffineri, og så skal den videre til en bensinstasjon, så skal man kjøre dit med en bil og så fylle, og så videre, og så videre. Og når man har gjort den prosessen, så har man forflyttet en bil, men man har brukt opp en ressurs som er brukt opp for bestandig. Og av bensin har man da bare klart å bruke noen få prosent egentlig av energien. Så det er den tankegangen du skal prøve å få befolkningen til å være med på, da, at det er sløsing, at det finnes mer effektive måter å gjøre ting på. Ja, og innenfor byggsektoren så er det fortsatt sånn at europeiske bygg bruker typisk 200 kWh per kvadratmeter per år, mens moderne passivhusstandardbygg bruker kanskje 0 eller 20 kWh per kvadratkilometer, slik at kvadratmeter, slik at det er også der mulig å ha en 90% forbedring i drift, men også på byggematerialer. De fleste byggematerialer blir jo bare kastet etter å ha vært i bruk en kort eller lengre stund, i stedet for at de kan gå inn igjen og skape verdier på nytt og på nytt. Og heldigvis er ikke det bare jeg som driver på med dette, men hele EU har nå satt opp at dette her skal drives frem, og hele Green New Deal og sirkulære økonomipakken der kommer nå rullende utover Norge også ganske snart, så fort vi kommer ut av det verste slumpen av krisen. Men dette er jo, man går spennende tider i møte her. Dette er jo positivt. Kjempepositivt, veldig gøy. Og det vi da også kanskje trenger for å akselerere det her på en konstruktiv måte, det er at vi setter oss litt hårette mål, også i Norge, ikke bare i Europa. Så en ny tradisjon nå innenfor økonomisk innovasjonsforskning fokuserer på det her da med missions, særlig inspirert av professor Marianne Mazzucato. Og forskningsrådet i Norge har oversatt dette med samfunnsoppdrag. Jeg foretrekker begrepet håret til mål. Og der finnes det da muligheter for at vi på en vitenskapsbasert måte, vi vet hvor vi bør være i 2030 i forhold til klima og utslipp. Vi vet hvor vi bør være i forhold til naturkapital og biodiversitet.
Så det, og vi vet også i forhold til ressursbruken hvor mye vi må kutte for at vi kan være på de bærekraftige pathways, har det blitt på godt norsk, banene. Og da kunne vi foreslå en lang rekke sånne hårette mål, eller missions da, for at vi kunne komme i gang med å gjøre noe konkret i Norge. For eksempel litt her med å doble volym av bærekraftig oppdrett, eller vi kunne si at 50-100 terawattimer med havvind innen 2030. Det handler ikke om å plukke vinnere, det handler om å sette et bilde av hvor vi skal, og så innrette et samfunnsoppdrag der du kombinerer forskningsmidler, innovasjonsmidler, stimuluspakker og skattepakker og offentlige innkjøp, på en sånn måte at alle de virkemidlene trekker mot det hårette målet i 2030. Så er det jo sånn at, politikere de trenger å få hjelp til å finne god politikk her nå, fordi at det er ufattelig mange organisasjoner med lang historikk og stor tyngde som presser på for å bevare ting som de har vært, eller skal jeg si, fortsette som før. Det er ikke bare lett å være politiker i disse dager heller. Så hvordan ser du for deg dette med motkreftene til den politikken eller den endringen du foreslår? Ja, i usikre tider så er jo psykologien alltid sånn at vi ønsker å komme tilbake til det som er trygt, det vi kjenner, det vi vet. Mange lengter tilbake til normalen, som er en normal som kanskje aldri kommer helt tilbake til sånn som det var, hvis du definerer normalen ut fra sånn som det var. Så vil vi alltid være slik at de gamle næringene har best data på fortiden. Mens de nye næringene vil være avhengige av læringskurve, kostnadskutt, effektivisering og nye innovasjoner for å virkelig få til de store gjennomslagene. Det er derfor det er dette med mot og vilje til å bruke hele verktøyskassa er helt avgjørende, men det er også en fantastisk mulighet. Nå som vi ser hvor mye vi klarte å gjøre med omstilling under korona, så vil jo på en måte de omstillingene som klimakrisen egentlig bare være en flaubris i forhold til. Vi skal ikke låse ned alle husholdninger i Norge og stenge alle skoler. Vi skal gjøre helt motsatte. Vi skal få aktivitetsnivået opp, men på en mye bedre måte. Da er det 4-5 store områder i den verktøyskassa som kan brukes. Det første er at vi må begynne å skifte skattene fra jobb, arbeidsplasser og inntekt til at vi skatter ressursforbruket. Så det når regjeringen sier at de skal holde fast på 5% av CO2-avgiftsøkning, så er det jo høye ramaskrik fra olje- og gassnæringen om at det er alt helt feil. Men, og det er fra det nivået som kvoteprisen var på før koronakrisen slo til. Jeg vil heller si at man burde øke den fra 5% til 7%. Og så heller kompensere slik at det blir provenynøytralt ved å ta bort avgifter på arbeidsgiversiden. Så skifte i skattesystemet, det er den første store boksen, fra jobb og inntekt til ressursbruk. Det andre det er bare litt hardere klypa på produsentansvar. Vi så jo hvordan de gikk med frem til returplasten, at den havna på avveie og sånn. Så det å være i forkant her, for EU kommer til å stramme inn på produsentansvar, og det har de tydelig varslet i denne action plan for sirkulær økonomi, at alle produsenter kommer til å ha et større ansvar for de produktene de sender ut i markedet, at det er en plan for hvordan de kan tas tilbake igjen, skape verdi på nye måter før de får klippes ut. Så skatt, produsentansvar, og så er det det som Conny var inne på med offentlig innkjøp. Kan ikke si det så enkelt som at hvis ikke det kan gjenbrukes eller har en etterbruksverdi, så bør ikke det offentlige kjøpe det. Så at sirkularitet blir da et absolutt krav i offentlig innkjøp, som er en måte å vekte miljøet på. Det kan man strammes opp i. Og så er det det som forskningsrådet nå også står klar til, nemlig å trappe opp forskning, innovasjon og tilskudd for å få det grønne skiftet raskere rullet ut. Og da er en kombo for eksempel av å fylle opp i en kasse etter at Equinor raner den for tampen, slik at alle husholdningene kan fortsatt få tilskudd til energieffektivisering, varmepumpe, solceller på taket. Der er det masse jobber som er klar til å gå på i morgen, så fort de tilskuddsnivåene kommer opp igjen i Enova. Bare hold litt der, for jeg har et spørsmål til å stille deg, men jeg vil bare be stortingsrepresentantene Eigil Knutsen og Lene Westgaard-Halle om dere bare kan koble dere på nå.
For mye av det som Per Espen Stoknes sier her nå, er jo ting jeg har lyst til å ta opp med dere også, så om dere er klare om litt, så er det prima. Men Per Espen, du nevnte dette med blant annet å få opp solceller på taket. For vi må jo sikre at det finnes jobber som også gir verdier, og som på sikt på en måte genererer det verdier som man taper i oljenæringen i Norge etter hvert, eller som man får mindre av da. Så da nevnte du dette med solceller, og du nevnte med havvind, du nevnte dette med å doble den bærekraftige oppdretten, og mye, mye mer. Så du tror rett og slett at det finnes nok jobber innenfor det du kaller grønn vekst, til å kompensere for at man mister jobber i det fossile? Dette har vi tenkt mye på, og det er ikke sånn at alle fossile jobber skal bli nye i morgen. Snarere er det sånn at dette er en gradvis utfasing over de neste 20 årene. Hvis du tenker at det er 150 000 i næringen i dag, så hvis du da tar ca. 8 000 da, hvert 10 år, så har du jo måttet fase ut alle sammen. Så vi snakker om egentlig 5-6 000 personer per år, som da må etter- og videreutdannes og få nye stillinger. I den størrelsesorden, 5-10 000. Og det man da vil ha på plass, det er jo da kanskje offentlige store innkjøp, for eksempel at det offentlige bestiller CCS-anlegg, man bestiller hydrogenanlegg, man bestiller utslippsfri skipsfart. Slik at når ordrebøkene fra oljearbeidene er ferdig med å tappes ut, så er det allerede bestillinger på plass for den nye grønne infrastrukturen som vi vet vi trenger på et vitenskapelig grunnlag. Vi kan også legge på det å bruke biomarine ressurser mye bedre, så mange doble volymer av produksjon av oppdrettsfôr i Norge. Det kunne si at vi skulle være helt soyafri innen 2030. Slik at produksjon av dyrefôr i Norge med landbaserte og marine ressurser skalerer et raskt nok opp til at vi kan fase helt ut soyaproduksjonen. Og i alt det her så har vi masse kompetanse hos de flotte folka i oljenæringen. Så fort, vi så jo det under forrige oljekrise, hvor raskt mange av underleverandørene klarte å hive seg rundt og bli gode leverandører på andre sektorer og vinne markedsandeler. Så når vi da er tydelige på en sånn hårette mål, dit skal vi, her er virkemidler, her er bestillingene, så er jeg sikker på at vi vil se en fantastisk oppsving i grønne innovasjoner innenfor de marine, maritime og landbaserte energisektorene som står klare for å trappe opp. Så det er mye rett og slett man kan gå i gang med her nå, men takk skal du ha, Per Espen Stoknes.